Dronen her, det er en Mate in DJI Matrix 300, og den er oppsatt med en sensor som heter Zenmus H20T med godt kamera og zoomkamera, og ikke minst en termisk kamera på den. Vi skal flyge for å se på kalvinga til Vågåtamrenndag i Sjodalen. Det er dalen som går innover og inn til Valdresflya og Gjennesheim. Har vi tamrenngjeterne på bort med bilen her som skal se på systemet. Og... Nå er vi i opptak. Nå ser dere at det begynner å korne seg. Men nå er det på 86 ganger også, da. Dessa kommer til å ta ca. 25-30 minutter, tenker jeg. Hvis du har tre komplette sett, altså 6 batterier, du kjører 2 og 2 når du flyr, da har du kapasitet så du kan få tilnærmet kontinuerlig flyving.